1, 2, 1, 2, 3, 4. On the road again. Just can't wait to get on the road again. My friends are at horses. I'm not saying that. Hva mye vil du ha da? Vi har med oss mange hunder. Vi har akebakke, vi har hoppbakke. Alt dette her altså på Beitostølen i Norge. Heilig da. Og det er sånn det går på ski i Norge altså. Det er en ny måte å gå på ski på. Vi har med oss mange hunder. Vi har akebakke, vi har hoppbakke. Alt dette her altså på Beitostølen i Norge. Det beste vinterstedet i Norge, Beitostølen Resort altså. Og her har vi også Beitostølen Trollet som danser og hopper her. Det er helt riktig. Her har vi selveste Beitostølen Resort. Og Agneta. Og alle folk, kom innom altså, kom bort til bålet vårt. Sett dere ned. Hon always wear well, on himlen at chimney blow. On day, God forstår. Gutta som står med dager og beinne og jord. For jeg var nyskilt, flekk over elva fort. Jeg sa til meg selv mens jeg spretta en øl. Du er faen ikke noe. Glem spill deg selv, du er. Vi la med hodet av vaksen. Hello. Og vi la oss under en trill. Jeg og hun er ifra vatsen. Hun sa, hør, det er så godt det du gjør. At det du må ikke stoppe.
Så jeg sa til meg selv mens jeg sprettet en øl, du er faen ikke noe glansbilde selv du er.